Halla folkens, navnet er Tommyboy, og velkommen tilbake til Super Smash Bros. Ultimate. Vi fortsetter på World of Light-delen av det spillet her. Nå har jeg ikke spilt det spillet på ganske lang tid, så bare beklage det. Men jeg er tilbake med det her nå. Jeg tok en ganske lang pause, som sagt, fra det spillet her. Jeg har spilt et par andre spill selvfølgelig i mellomtida, men så var det kompisen min Atle som spilte det spillet litt her igjen her om dagen, og da fristet det veldig for meg også å fortsette her, og jeg har jo spilt ganske mye. Her er det liksom litt sånn oversikt over kartet. Jeg tror han hadde kommet cirka like langt som meg, litt lenger faktisk, for han hadde litt flere folk. Men skal vi se, jeg kan fortsatt ikke gå inn ned til venstre her. Vi får bare ta et par kamper, så ser vi. Her har vi en fordel i hvert fall mot Diddy Kong. For å få tak i Deku Link. The enemy favors neutral special. Certain items will appear in large numbers after a little while. The enemy is easily distracted by items. Ok, hvem er det jeg har som part 1 da? Ok, vi har Gigamac. Men i hvert fall det kan jeg si siden sist jeg har spilt. Etter at jeg liksom fullførte sist recording session, så spilte jeg ganske mye på det spiritboard-greiene og samlet inn forskjellige spirits og gjorde litt sånn daily og sånne ting. Og så spiller jeg som Kirby. Det er han det startet som. Så tenkte jeg på å fortsette litt med det. Det var det jeg prøvde på sist, husker jeg, for at jeg prøvde å bytte litt på karakteren jeg var. Da er det ikke bare meg som spiller en og samme karakter hele tiden. Så da er vi tilbake til Kirby igjen, som det startet med. Damn, var det... Åja, det var sånne nøtter av noe slag. Ja, ok, da fikk vi Deku Link. Det står ikke at den var new. Så da har jeg tydeligvis fått tak i den tidligere. Alright. Nei, men det er veldig moro å spille det her, altså. Og jeg fristet veldig å spille det når jeg så på han spillet igjen. Da hadde jeg lyst til å komme tilbake. Og nå er det lenge siden jeg har spillet på Nintendo Switchen. Det har vært veldig mye PlayStation og Steam i det siste. Jeg bytta liksom litt på. Det er perioder hvor jeg spiller mye Switch. Blant annet når jeg spilte Pokémon Legends Arceus. Skal vi se hva mer da? Ja, sikkert noe annet som ikke jeg husker akkurat nå. Men, hva er det som er inn her da? Skal vi ta og gå inn her da, tror jeg? Calypso. Det er faktisk gjennom i Star... Ok, da må vi endre på partiet. Og han endret, han hadde liksom tre... Han hadde levelet opp på max på en som var på... Jeg vet ikke hva de forskjellige heter her, men... Blå, rød og grønn, tror jeg. Mens jeg bruker egentlig veldig mye forskjellig, og jeg trykker egentlig bare på den suggestion-knappen, og det er jo ikke veldig høyt level av de tingene som dukker opp her, men for meg så er ikke det så farlig. Men jeg burde egentlig gjøre sånn som han har gjort, og ha en på maks level på hver av de tre kategoriene. Jeg tror jeg har det, det er bare at jeg ikke gidder å finne det frem hver gang. Men da er det mange sånne... Var det Wendy? Det er vel en versjon av de der mini-bowser... Et eller annet sånt nå, jeg vet da fadre. Alright, skal vi se hvor langt vi klarer å komme her da. Da er det som sagt lenge siden jeg har spilt, så jeg beklager hvis jeg er litt rusten. Men jeg digger å spille som Kirby da. Kirby er definitivt en favorittkarakter, i hvert fall med det skinnet her også. Jeg synes det er på en måte en sånn spøkelsesskin med glødende gule øyne og sånt nå. Den her hadde vi også fra før, ja. For det som er greia er at selv om jeg har fått tak i en del av disse spiritsa på Spirit Board, så forsvinner ikke de fra... Adventure, liksom den World of Light-greien da. Det er fortsatt de samme som er plassert rundt på mappet, så det kan nok hende at mange av de spirits vi får tak i nå er spirits jeg allerede har skaffet på Spirit Board, men det får bare være. Nå er det egentlig bare for å få storyen til å gå videre. Beedle fra Legend of Zelda. Wind Waker, det er vel han som sitter i den der båten og som du kan trade med og sånt nå, tror jeg. Og her er vel ikke noe spesielt vi kan liksom... Ja, vi starter med den vi. Jeg tror jeg husker det. Det er ikke mye jeg har spilt Wind Waker, men jeg synes jeg kan huske at han var i den båten, i hvert fall, du trade dem inn. Wow! Jeg mistet den bomba jeg hadde. Jeg startet med bombe, jeg liker veldig godt å gjøre det. Jeg startet med et bra item. Enten så er det bombe, eller så er det... Hva antar jeg pleier å starte med? En sånn flammekula noe slag som følger mappet rundt, tror jeg. Nei, Damn, det er det itemet som får... jeg vil ikke bli treffet igjen, for det tar deg med opp, skjønner du? Det virker som det er bare det itemet som blir spawnet rundt her også. Damn, de kan gå opp på, det visste jeg ikke. Nei! Fader.
Ja, første dødsfall i dag. Fader, er det gitt med deg Beetle, ja. If you attack incoming Beetle, it'll do a U-turn. Åja, beat foes who throw it. Ok, så vi... Så vi må bare passe på å slå de hvis de blir kastet... Hvis de blir kastet mot oss, så må vi bare passe på å slå de. Ja, men jeg rekker jo ikke å reagere på det, da. Nei, men hvordan? Slutt. Jeg ikke slå. Åja. Yeah. Yeah, ha det bra. Jeg ser ikke noe. Hvorfor skulle den... Skulle blokere hele fucking skjermen, da. Ha det. Veldig nice. Jeg måtte bare bruke de itemsa selv, så gikk det bra. Han hadde jeg ikke fra før, da. Beedle, Master Spirit. Og så må du sjekke hva de... info, ja. Det står ikke noe på den. Master Spirit. Ok, ja. Vi hadde i hvert fall ikke han fra før, da. Det er, og, men det er ikke mye jeg har spilt Zelda-spillet, altså. Ikke hat meg i kommentarfeltet på grunn av det, men... det er... mye bra musikk som er i shoppene, husker jeg. Jeg tror det er Majora's Mask eller et eller annet sånt. Nei, ikke Majora's Mask. Ocarina of Time, tror jeg. Så det er en sånn veldig... Jeg digger musikken i det spillet, da. Det skal sies. Og det er noen av de butikker... musikken i de... Musikken i de shoppene, som jeg synes er veldig kule. Jeg husker ikke nøyaktig hva den heter, men... Beetle location is now open. Åja, ja, ikke sant? Han er en sånn, han er en sånn shopping-greier. Beetle Tent? What the fuck er det her? Jeg får ta turen innom da. Shopping. You can spend, ja. SP. Hva er det det står for noe igjen? You've earned on new items since the spirits. Some items may even go on sale from time to time. Ok. Ja. Så her, ja. Og vi har 43,000. Av de pointsa. It's a pretty... Guess det er en spirit jeg ikke har her. Jeg har tydeligvis ikke... Pinsir? 900. 4000, ok. Ja. Ja, da vet jeg at da kan jeg shoppe han her, og jeg tror det endrer seg. Litt sånn etter hvert. Jeg bruker ikke de pointsa, egentlig. Ikke til det, i hvert fall. Ok, der er en ny karakter. Vi blir veien opp hit, vi. Vi må endre litt på... level 21, da ble vi... Ja, nå fikk vi opp, ja. Så kan vi legge til en ting til. Critical hit, ja. Ja, sikkert. Jeg har ikke peiling på hvem spirit det greiene der var, men fuck it. Skal slås mot Incineroar, the floor is lava, shit. Det burde jeg ha lest først. Det er mange av de! Damn, det var risky. Nei! Crap! Selvfølgelig er det flere. Men de virker ikke som de tåler så mye, da. Å, downa blokkerte! Jeg må bare spamme den her, tror jeg. Jeg kunne egentlig brukt Donkey Kong. Men jeg tror ikke jeg har den, faktisk. Han hadde... Atle hadde mange flere karakterer enn det jeg hadde enn Locka, i hvert fall. Det er helt sikkert. Ok, bare deg igjen nå. Ha det. Avslutter med en sovemadrass eller noe. Reduces damage taken from lava floors, ja. Ja, jeg tror jeg har en sånn spirit fra før. De er veldig kjekke. Den hadde jeg ikke fra før. Veldig nice. Alright, da skal vi se hvem de nye karakterene her er. Når vi har Fox, i hvert fall. Jeg har lyst på Link. Link kan være kul. Falco tror jeg ikke jeg har. What the... Nå stjerer du den brua, eller? Du ødelegger den, ja. Ikke sant? Og spørsmålet om jeg har en spirit til å... Fiksen da, for jeg tror det er spesielle spirits du er nødt til å ha, men først har jeg lyst til å ha denne. Det er Donkey Kong! Snakket akkurat om Donkey Kong, og nå skal vi få lov til å muligens få den. Hvis jeg kunne visste det, så digger jeg Donkey Kong. I hvert fall Donkey Kong 64 er et av mine favorittspill under oppveksten. Veldig glad at jeg klarte å få et full playthrough av det på kanalen. Det tok tid, men det var veldig moro, for det hadde jeg aldri fullført når jeg var liten. Så det var definitivt et playthrough jeg var nødt til å fullføre. Og jeg hører på soundtracket fra det spillet hele tiden. Da har vi Donkey Kong, vet du. Veldig nice. Jeg skal spille litt mer med Kirby, og så starter vi å spille som Donkey Kong. Jækla mye shit jeg fikk der.
Jækla mye skillsphere. Så jeg kikket litt på det skilltreet. Ikke så veldig mye. Jeg tror jeg bare sparer opp sånne spheres, og så går jeg gjennom det og ser hva jeg vil bruke de spheresa på når jeg er ferdig. Ferdig for dagen, holdt jeg på å si. Ok, jeg må se om jeg har en spirit til å få fiksa den veien her, da. Det har jeg. Det er to Animal Crossing-karakterer, tror jeg. De fiksa bra for meg. Her har vi The Boss. Fra Metal Gear, ja. Det var det jeg trodde. The floor is poisonous. Skal vi se om jeg har et eller annet som The floor is poisonous. For da skal det stå på de spirits her, hva som liksom, ja, den reduces the damage, men har vi noe som immunity? Det er kjekt. Ok, da bruker vi den. Skal vi se, hvem var det jeg skulle slåss mot forresten? Zero Suit Samus, ja. Time stamina battle, the enemy has increased defense when it's in high damage. Det er stamina battle, ja. Jeg brenner det, er det meningen? Ja, det var, yes, det var det Bowser gjorde, tenker jeg. Jævlig og badass du skulle være. Det var til Gavi da, veldigvis. Hodet er den. Nei, men ok, det her ble en vanskelig kamp. Det er det ikke tvil om. Da må jeg gå litt tryhard mode. Shit. Åh, what the fuck? Jeg vet at jeg som kommer til å gå ut av med en gang, vet du. Helvete. Jesus. Ok, jeg tror ikke jeg klarer å vinne på HP her, så jeg må klare å kaste ut eller noe. Ta en sånn suicide dive og håpe at hun faller ned først. Jesus Christ. Ja. Det der, jeg prøver en gang til, men den der tror jeg kommer til å bli litt vanskelig akkurat nå. Jeg vet ikke om de blir lettere når jeg liksom tar får høyere level av spirit. Jeg vet ikke. Men jeg har litt flammeskytt nå da, så jeg burde bare få brukt det i hvert fall først. Hold meg i nærheten av bare det, ja, det tar jo nesten ingen. Du har jo 100 HP mer enn meg, jo, for faen. Nesten. Ok, jeg er nødt til å få kastet deg ut, fordi det går ikke. Kom nærmere her. Du er nødt til å komme nærmere her. Scheisse! Der fucka jeg meg selv over. Nei, den her tror jeg ikke går. Nei. Ja, det sa jo seg selv. The boss. Faen. Det er litt samme som den eneste gigantiske Zeldaen som vi støtte på siste gang, husker jeg. Fikk jo fader ikke til det. Ok, der må vi finne ut et eller annet. Heldigvis er det ikke noe vi er nødt til å fullføre, da. Det er ikke sånn at det blokkerer en vei. Har vi vært oppover her? Hvor er vi nå? Nå er vi der. Jeg vet liksom ikke hvor vi er nødt til å gå for å få storyen til å gå videre. Og et eller annet oppover her også. Ja, vi kan ta den her først, da. Vi trenger ikke noe immunity-greier nå. Så der bruker jeg level 1 spirit. Som sagt, jeg tror ikke det har så mye å si. Men, ja. The floor is sticky. Ja, supert. Tok hvertfall en bombe rett i... Ja. Slutt å klask meg din! Get out of my house! Den hadde jeg ikke. Choo-choo. Choo-choo! Hva fader. Ja, ja. Men det er jo rart at ikke liksom, den automatiske liksom, når du vil at spillet skal velge spirit-oppsett for deg, da, at ikke de velger den høyeste level av spiriten du har. Kanskje det er lurt å level opp litt forskjellig? Åh, Rayman! Det er veldig rart at ikke Rayman er i Super Smash, egentlig. Det tror jeg folk har snakket om mye. Linkvis bare stemmen er fader. Stemmen er piss igjen. Fist attack. Jeg har vel ikke noe fist attack. Fire attack. Jeg har ikke noe fire attack heller. Sword attack. Skulle hatt Marth eller et eller annet da. What the fuck. PSI. Jeg vet ikke hva det er for noe. PSI.
Ja, prøve den igjen da. Hostile, ja, assist trophies kommer etter hvert. Sonic! Jeg bomba. Jesus. Ok, der gikk den over. Hvorfor har de alltid så jævla mye mer HP enn meg? Hvorfor kan vi ikke starte med like mye? Hva faen er greia med det? Det hjelper ikke at det er to mot en heller, da. Fuck off! Jeg har nok med Sonic! Stygge. Ja, ut. Litt unna nå, for nå har jeg den her. Hvor ble det av pistolen min, da? Det plutselig forsvant! Hva faen var det? Det er at nå skal jeg stå i denne hjørnet og bruke den nå, for har du den nå? What the f... Værsta kommer bare til å vinne på grunn av det, vet du. Not. Please, bare dø. Jeg prøver liksom å bare skyte den eller gjøre et eller annet. Nei! Hva? Åh! Oh. Jeg husker ikke hva den greia var. Åh, oh, bommer selvfølgelig! Bare treff den en gang nå, han er død! Der! To HP en hadde jeg. Jeg tenkte bare å treffe den en siste gang, så var det over. Men selvfølgelig så ble det litt kleid på slutten, og ja. Jeg hadde ikke Rayman fra før, ja. Og jo bedre spirits er, jo vanskeligere er kampene. Så, yes. Men nå var det en ny hule. Jeg vet ikke om det bare er... Om det er en sånn event-greie, eller om vi kommer oss til et annet sted når vi går gjennom her. Vi kommer oss til et annet sted. Opp her, der tror jeg vi har vært. Ja, stemmer, det var blokkert der sist. Ja, stemmer det. Opp her har vi vært, ja. Det er ikke noen flere steder å gå her. Jeg vet liksom ikke, som sagt, hvor jeg er nødt til å gå for å få storyen til å gå videre. Oppi her har jeg vært. Der var det en buss. Hva fader er det? Dojo, ja, stemmer. Jeg har ikke helt skjønt meg på det dojo-greiene heller, ja. Den har vi åpnet. Sklir vi ned her? Jeg husker ikke hvor jeg har gått tidligere her. Prøver å gå her. For det her oppe er Zelda, ikke sant? Nei. Det var et annet sted, for det var en Zelda her et eller annet sted, men kanskje det har endret seg? Nei, der tenker jeg. Her har vi Zelda. Ja, Giant Zelda. Fuck det. Fuck Zelda. Men skal vi se om vi klarer den her da. Mot Sonic igjen. The enemy is invincible. Nei, Giant Zelda. Den må jeg prøve å ta av på fritida, tror jeg. Jesus Christ, hvor mange er det jeg skal slåss mot her da? Det er vel egentlig bare Sonic jeg skal tenke på, men... Faen er Sonic igjen, da? Den usynlige versjonen var der, ja. Den ble litt synlig plutselig, da, men... Jævla Pichu som er her nå, da. Ok. Vi klarte hvertfall den, og da var det et rør vi ikke hadde vært i der. Chaotix. Alright. Good stuff, huh?